Har du belagt? Har du belagt ute om den? Har du belagt? Har du belagt? Hei, Herman. Har du husket å kjøpe billett før du gikk ombord? Ja, for du har jo ikke tenkt å smite deg, har du, eller? Nei, du. Jeg kjøpte billett på billettautomaten ute på perrongen før jeg gikk ombord. Ja, hvor mye koster billetten da? Akkurat det samme som bussen, altså 25 kroner for voksne, og så er det 13 kroner for barn og honnør. Det er akkurat så samme som sjokoladepudding, det. Ja, kan jeg spise sjokoladepuddingen min nå, da? Nei, Gud, la oss gi deg. Du kan ikke hverken spise eller drikke her ombord på bybanen. Hæ? Ja, går jeg av nå? Ja, hvor er denne stopp-knappen nå? Bybanen stopper automatisk på hvert stopp, den Gullas. Men du må trykke på stopp-knappen for at dørene skal åpnes. Men du, nå er vi snart i byen, og da kan du spise så mye sjokoladepudding du bare orker. Ja, ok da. Men da skal jeg ha to stykker. Du, Herman, hvor lenge stopper denne bybanen på sånn hver stasjon da? Ja, omtrent cirka 20 sekunder. Men du bør gå bort til døren før stoppet. Ja, men hvis du slipper du har barnevogn eller du har rullestol, det blir ikke veldig liten tid til å komme seg av da. Du vet, Gullas, de som trenger litt mer tid til av- og påstigning, de kan trykke på den blå knappen på utgangsdøren, og da vil først føreren kjøre bybanen når han ser at alle kommer seg trygt av og alle kommer seg trygt på. Ja, men du, Herman, hvordan vet du alt dette her? Du finner alt du vil vite på skyss.no, og så har vi trådløs internett her på bybanen. Men du, jeg kan godt vise deg her på PC-en min med en gang. Det er sånn flappet opp, det da. Ja. Hei, hei. Kan jeg få se på billettene deres? Ja da. Vær så god. Ta tak. Og din. Jeg blir bare litt forvirret. For det stod sånne voksne, og så stod det barn. Jeg er fugl, jeg. Jeg har en sjokoladepudding du kan få hvis du har lyst på. Jeg går ikke an til å betale med en sjokoladepudding. Nei, da går jeg av. Hei! Stopp! Gutter, barn!